Ja, Kjetil Knudsen, det blir 6-0 mot Vålerenga på Intility i dag. Hva tenker du om det? Nei, jeg husker tilbake til 2019, da var det vel motsatt, så det var et lite symbol i det. Men nei, for det første synes jeg vi gjør en veldig god prestasjon og tar tak i kampen helt fra starten av når vi er 11 mot 11. Og så blir jo selvfølgelig kampen endret når de får en mann utvist. Men jeg synes da likevel at vi er profesjonelle. Vi bare maler på og skårer 6 fantastisk flotte mål. Så all honnør til måten vi gjennomfører denne kampen på, både 11 mot 11 og 10 mot 11. Så vi kan ikke si annet enn at både jeg og alle som er rundt laget og spillerne er strålende fornøyde. Ja, for før Vålerenga får en utvisning, så er Glimt også overlegne. Vålerenga har knapt borte i ballen de første 5 minutterne, hvis jeg ikke husker helt feil. Og så kommer det røde kortet, og så husker jeg tilbake til Lerkendal i 2020 blant annet, og andre kamper tidligere hvor Glimt har sprukket litt opp etter at man blir en mann mer. Men i dag var det helt motsatt. Hva er det som skjer da? Nei, for det første så tror jeg spillerne var veldig bevisst på det og pratet om det ute på banen. Og det var jo litt det vi pratet om i pausen. Altså, det å holde fokus, det å holde konsentrasjon, la det bli tungt for dem. Og det er en god øving på å jobbe med siste tredjedel. Og vi får jo noen fantastiske skåringer og flotte angrep. Så både det mentale i det vi gjør og fin øving i forhold til å bli litt bedre på siste tredjedel. Så må vi også snakke om en gjeng på tribunen som har fått mye skryt i det siste, men de er altså over 1000 stykker på Intility i dag og farget hele langsiden, eller kortsiden der, gul. Gøy å se på. Ja, det jeg hørte var at det var utsolgt. Jeg tror ikke det er mange lag utenom Lillestrøm som har klart det. Og den stemningen de lager, sangene, dette og Aspmyra er helt vanvittig og får en det gir bare en sånn ekstrem identitet, stolthet og samhold som ja, det er blitt helt rått det supporterne klarer å fortelle oss. Så også er de dyktige, de synger mange flotte sanger og det lager altså en sånn positiv stemning, og det synes jeg det betyr mye. Og det er litt av en tilhengerskare vi har både på hjemmebane og faktisk på bortebane nå. Ja, det er ingenting å utsette på supporterkulturen i Bodø, med andre ord. Nei, jeg føler ikke det. Jeg så Rosenborg hadde rundt 10.000 i går på kampene sine, og hvis du ser i snittet til Bodø-Glimt nå, så er det ganske bra hvis du sammenligner størrelsen på byene. Så nå er det en herlig fotballkultur i Bodø og omvendt, må vi nesten si. Den er vi stolte av. Gratulerer med 3 poeng og 6-0. Like så.